Hallo, god morgen! Det er så teit at jeg akkurat har sagt ha det i en annen vlog. I dag så skal vi kanskje enten spille bowling, eller spille sånn laser... Eller popcorn på kino. Eller kino. Er det en gutt? Det var jævlig kul genser. Jeg elsker fila. Oi, det her også er jo Junkyard. XXY, XXY. Ikke filme bryna dine. Ok. Da skal jeg si ha det! Har du sovet godt i natt? Jeg? Mhm. Ikke så mega godt, men det funker. Har du våknet mange ganger? Ja. Ras. Nei, nei, herregud. Det er bare gøy å høre på når folk prater i søvnet. Nei, jeg snakker og stønner. Du prater så jævla høyt, hva var det? Hvor mye vil jeg skal bære? Eller skal jeg bære? Vi har så mye vi skal bære på loftet, så det er sikkert derfor. Åja, det kan hende. Det er i hvert fall noen bæregreier. Og du og Emma om hverandre. Mm. Kan vi snakke sammen? Ja, kanskje det. Så ble jeg så redd, fordi at hver gang jeg la meg på ryggen, så fikk jeg sånn vondt i hjertet. Eller det stakk hver gang jeg pustet. Jeg vet ikke, så jeg fikk jo helt fnatt. Så jeg fikk jo aldri sovet på ryggen. Jeg sover egentlig aldri på ryggen, men... Men det var mange ganger du putta beina dine i fjeset mitt, da. Men da tok jeg det... Da tok jeg... Da tok jeg det bare vekk. Det var bare med vilje, hva som er evil person. Åh, fy faen, så er det så vondt i magen. Og så våknet jeg så mange ganger av at jeg var sulten, så jeg vurderte faktisk å lage pizza. Vi kan ta pizza nå. Ja. Kan du sette på ovnen? Er du gira på pizza? Sunn frokost. Ja. Jeg håper ikke mora di kommer hjem mens jeg står her i bare trusa. Oi. Å nei. Da løper jeg inn igjen. Frozen pizza. Ok. Over- og undervarme. 200 og... 25! 225! Men husker du i går, Agnete, når jeg sa faen, jeg tok ikke med sminken min. Og du bare, du kan jo bruke min, vi har jo akkurat lik sminke. Jeg bare, vi har jo ikke akkurat lik sminke. Jo, jo, jeg også dekker alt. Jeg bare, åja, da er det lik sminke, liksom. Asj, det klør på armene, ass. Men jeg får litt blekere hvis du bruker det, liksom. Eller, tenker? Hæ? Hva sa du? Du har sånne røde toner i ansiktet ditt. Mm. Ja, rosa. Men du husker hvordan jeg så ut før? Med krise, ja. Fy faen, jeg så ut som en pepperoni-pizza. Ja, ja. Og jeg så ut som en pepperoni-pizza. Ja, det er først så glad. Men nå så er jeg bare grandiosa med litt paprika. Ja. Nei, men nå er jeg jo faen ikke rød i forhold til hvordan jeg var før. Nå har jeg vanlig liksom rød-rosa undertone. Og det er vanlig å ha. Men før så var jeg jo faen meg sånn her. Hvor er fløyene din nå, Agnete? Jeg så Agnete første gang uten sminke i går. Hun var så søt. Men fy faen, du er en av de som ser helt annerledes ut uten sminke. Jeg vet. Men det er fordi det er så lys. Og null liksom... liksom kontraster, liksom? Ja. Det var slemt sagt. Det var slemt sagt. Jo, du har jo litt kontraster, da. Nei, ikke. Det er sånn liksom øyeballen min. Øyeballen? Ja. Til og med den er lys. Ja. Nei. Den er for pizza. Sexy time! Sexy time! Vi driver og ser på en sånn jente som heter Poppy, et eller annet. Hvis det er noen som har hørt om det. En veldig spesiell dame, men veldig kult. Så lager vi en julebordsvideo. Ja, med Harmon. Det var som vi hadde på Danvik, da hadde vi sånn Gang Wars. Så da skulle vi lage en litt sånn musikkvideo der vi disset hverandres ganger og sånt. Ja, fordi... Ja, da, vi har laget en disse-sang. Får jeg flott til sove hos deg nå? Ja, jeg har to på meg nykker. Hvor sov de hen? Altså, senga mi er sånn du kan dra ut til dobbeltseng. Åja! Det går fint, da. Smart. Og hvis man vil sove sånn, så viser vi den da. Som du kanskje ikke vil. YOLO! Nå så skal vi til Nordic, fordi Emma er så jævla rastløs. Det går ikke an å slappe av i en halvtime uten jeg var... Kom igjen, nå går vi dit, nå går vi dit! Nå
Og vi skal boble og sånn, og hun vil gjøre det nå, men klokka er bare 3. Og jeg synes at bobling er sånn kveldsaktivitet, så da venter vi litt med det. Jeg vil på hytta di i hvert fall. Now we are on the office. Hva skal vi gjøre her? Skulle ikke dere filme da? Jeg er så sliten av å gjøre boble. Jeg vet ikke, jeg lager kakao, jeg. Og vi stikker på det pannekakestedet og spiser pannekaker. Jeg har akkurat spist pizza. Ja, og så da? Jeg er så mett i magen. Kan vi ikke dra på et sted og drikke kakao og spise pannekaker da? Så da skjer det på Instagram. Instagram? Ja. Jeg klipper meg først. Du kan klippe deg først? Ja, klippe meg først. Vil du ha shout out på Instagram? Ja, det vil jeg. Jeg kan skrive det der. Ja. Peps. Vi ble ikke så lenge på Nordic før vi tok T-banen videre, men jeg skulle egentlig være med Agnete og Emma til sentrum for å drikke litt kakao og sånn. Men jeg har så sinnssykt vondt i magen, så jeg sa bare at jeg stikker hjem og sover en time. Og så møter jeg de to pluss Thomas og Tara og kanskje Maria litt senere for å spille bowling. Men jeg må bare slappe av litt først, for jeg har så jævlig vondt i magen. Jeg vet ikke hva det er. Vi ses hvertfall etterpå, så får vi se hva det blir til. Herregud, så vet jeg, surrer så jævlig. Jeg dro aldri på bowling i går, fordi jeg sovna, så våkna jeg sånn 8:30. Og så var det sånn, åja, god morgen. Så da var de ferdige å bovle, så det var jo fint. Men jeg tenker at jeg har sånne små ting jeg skal gjøre liksom hver dag nå, så jeg bare tenker, ja, hvorfor ikke bare plotte inn litt i en video, liksom? Det tror jeg kunne blitt nice. Det blir ikke, jeg gidder ikke der separate vloggene og sånn. Jeg bare tenker at jeg plotter bare alt inn i en video. Why not, liksom? Nå så skal jeg i hvert fall til Nydalen, fordi at jeg har noen timelister fra jobb, eller en. Ikke så effektiv. Jeg har en timeliste som jeg skal levere til det her vikarbyrået som jeg er med i. Og så skal jeg kanskje, om jeg gidder, ta en titt innom kontoret. Hvis jeg trekker den inn som kommer nå, så gråter jeg. Nei, det er det kanskje. Nei, det er det ikke. Slapp jeg løpe. Og så i kveld, jeg tror ikke jeg gidder å ta med kamera, jo, kanskje jeg tar det med i kveld. Kim Køste, han er jo litt av en partysprelse, han har jo samlet en hel bunch med folk, og kalt chatten for lille nyttårsaften, eller noe sånt. Og invitert bare masse youtuberer og litt forskjellig til en liten nyttårsfeiring før nyttårsaften. Så det skal jeg på i kveld, men før det så vil jeg gjerne, så må jeg gjennom polet, faen er så mye jeg skal gjøre. Og så skal jeg kjøpe kjole, tenkte jeg skulle gjøre nå. Fordi jeg har lyst på en kjole på nyttårsaften som glittrer. Ja, jeg har lyst på en glittrende kjole, da skal jeg faen meg ha nå. Og se for faen hvor fett det nice det er på Majorstua. Når det er jul. Se. Det er så sinnssykt cozy. Ok, jeg tenkte jeg skulle stikke en tur innom Big Box, fordi de har mye glittre. Jeg fant en dritfin kjole inne på Big Box, men altså, det er en annen Big Box. Jeg har vært litt rundt omkring. Det her er en annen Big Box hvor jeg kjøpte et nesten likt skjerf og et par sokker, men nå så var jeg på en annen Big Box igjen, for det er jo flere Big Box rundt omkring i Hogstadveien. Men som jeg skal ha da. Men jeg bare tenkte at jeg skulle sjekke H&M først, fordi at jeg vet at H&M har jævla mye bra klær. Så jeg skal innom H&M nå, bare for å se om de har noe bedre. Hvis ikke de har noe bedre, så sjekker jeg. Så går jeg tilbake igjen på Big Book og kjøper den kjolen. Ah, endelig hjemme. Fuck, jeg har kjøpt så mye drit. Neida, jeg trenger nesten alt. 2,6, så skal jeg hente det. Ah, fy faen. Så jævlig tungt. Ok. Faen. Vi kan begynne med, skal jeg ha en liten haul? Matvare og hennes og Vinmonopol og Big Book haul. Ok. På Vinmonopolet så kjøpte jeg to av den her. Jeg vet at jeg har ca. 40% over 18 her, så da er det lov. Tobacco Road, det er en veldig, eller det er en sånn muserende vin som er veldig søt, men jeg synes den er så god. Fordi, ja, jeg skal jo som sagt ut i dag. Jeg begynner å bli litt sånn, fordi dere vet jo at jeg har litt sånn, jeg blir sliten av mye folk og sånn, og jeg merker at nå har jeg vært ute i 3 timer, og jeg er jævlig sliten, men vi skal ikke til Kim før om sånn 2 timer, så jeg rekker sikkert å roe meg ned litt på den tiden. Og så kjøpte jeg til i morgen. Det er en sånn, og så skal jeg ha Jägermeister, fordi det er det beste jeg vet. Og så på matbutikken så kjøpte jeg en børn, som jeg tar nå, for så jævlig tørst.
En kald børn, det er nesten like godt som en cola. Og det har jeg alltid syns, men altså cola, liksom, cola er jo cola, og det vil alltid være min favoritt liksom, leskedrikk. Men børn, det er faen meg få prosenter unna, ass. Og så kjøpte jeg to leverposteier. Dere er så glad i holes, så er ikke dette her bra greier, jo. Og siden jeg er et fattig krek, nei, jeg er ikke det da, men siden jeg liker å spare penger da, det ser jeg på. Nei, det er ikke riktig det heller, men jeg kjøpte i hvert fall kjøttkaker på 40%, for de går ut om noen dager, og jeg skal fryse de ned og spise i morgen, tenkte jeg. Og så kjøpte jeg potetmos, fordi jeg tenkte at det er jævlig digg sammen. Og så kjøpte jeg en fersk sjokolademelk, ja, det er best. Appelsinjuice, melk, alt det her bar jeg hjem nå, fy faen jeg helte, jeg har hendene mine ødelagt. Og cola. Og jeg kan jo egentlig vise dere hva slags kjole jeg valgte. Fordi at jeg skal jo ikke, den her bloggen kommer jo ikke ut før nyttårsaften uansett. Men først da så kjøpte jeg en frakk, eller en kåpe. Og jeg har hatt den samme bare brun, men jeg finner den ikke, så jeg kjøpte en ny. Den er jævlig fin. Og jeg blir så baby den. Ja. Først og fremst for at jeg skal ha den jakka over kjolen i morgen da. Dere får se kjolen bedre når jeg vlogger i morgen på liksom. Men det ble en sånn her, skal vi se. Jeg skrev jo på Snapchat at jeg skulle kjøpe en glitterkjole. Den er jævlig fin altså. Den er ikke så jævlig lang som det ser ut som, men den er så fin. Men det eneste som er problemet da, det er at jeg må ha BH under, fordi at jeg har jo ikke tits. Og det ser man jævlig godt da, i den kjolen her, for å si det sånn. Jeg prøvde uten BH først, og jeg bare... og så ble jeg litt lei meg deprimert, så... Men greit fordi at den har åpen rygg, og da synes jo BH'en. Men heller det, enn at jeg ser som en gutt, så ja. Og så kjøpte jeg, dere vet det grå skjerpet mitt som jeg alltid bruker, jeg kjøpte det i et hakk lysere, fordi jeg synes at det er... Altså, jeg prøvde det skjerfet for moros skyld, og det, jeg går med det hver jævla dag. Men jeg ser at det er akkurat samme farge som jakka min nå. Det var jo litt bummer da. Og jeg elsker de skjerfene her. Den ble kjøpt på Big Bok. Den kjolen her ble også kjøpt på Big Bok. Og frakken ble kjøpt på Hennes & Mauritz, sånn at jeg hadde bedre det. Frakken kostet, eller kåpa kostet... Herregud, jeg gjør jo aldri sånne her videoer. Men det kostet 399, 400 kroner. Kjolen kostet opprinnelig 500. Men jeg fikk den for 250, jeg tror det var halvpris. Og det skjerfet her kostet 249. Og sist, og minst, et par sokker. Jeg har brukt noen tusen i dag, for å si det sånn. Men det er ting som jeg trenger, og mat liksom, det trenger jeg jo. Jeg trenger jo ikke jegermeister og vin. Ja, men det er nyttårsaften en gang i året. Det er årsskiftet en gang i året. Det går jo an å ikke gjøre det hvis man ikke har penger, men jeg føler for å gjøre det, eller så... Jeg vil gå inn i det nye året glad og bruset, da, for å si det sånn. Det er litt trist at du aldri er edre når du går inn i et nytt år. Ja. Nå ble jeg litt dyp her, merker jeg. Ja, men her er det ikke noe lys. Nei, det er lysmannen. Du har ikke lys. Ikke med lommelykt, for da får jeg så stygge skygger i ansiktet. Se, da får jeg så stygge skygge ansiktet. Nei, nå har du den nede. Ja, men det... Se, så pen vi er. Nei, men hei, er det dere igjen? Ja, så du bare justerer deg etter hvor jeg tar kamera. Nå... Faen, jeg. Nå har vi vært hos Kim. Nå er det på å glemme navnet. Altså, vi vet det, da. Og drukket litt. Og nå skal vi på Heidis. Og klokka er 9:30! Men vi skal ha bås. Det er viktig. Så da må... Båskongen Kim Køste. Det er faen meg, vet du hva Kim? Jeg har ikke tenkt over Kim Køste, det er faen meg jævla fett navn. Å hete Kim Køste er faen kult, Køste. Så jeg husker jeg hadde noe sånne Nelly... Ja. En sånn kult etternavn på N. Litt mer sånn hes og... Si det rolig. Køste. Vi vet etter det som om du har løpt en lang tur. Og så S-en sånn. Er det fordi at det skal høre sexy ut? Eller? Nei. Fordi da får jeg presentasjonsangst. Det klarer jeg bare når jeg er veldig full. Ok. Du plukker opp kameraet på noen timer da. Ikke nå, tror jeg. Nå så sitter vi på T-banen,
Og på vei til Heidis. Og det er førstemann mellom guttene og jentene. Ja. Vi går av på Stortinget, og de gikk av på Nationaltheatret, og Heidis ligger ved Stortinget. Det ligger liksom... Og de var sånn der, vi kommer før ned. Nå er jeg sånn skikkelig vinneristing, sånn der, nå skal jeg... Nå må du filme at de kommer etter oss. Ja, ja. Jeg skal filme at vi kommer lengre frem i køen, og så skal jeg gjøre sånn her. Men hvis vi ikke gjør det nå, så er det her jævlig feit, da. De må... Jeg stoler på deg, jeg har aldri vært på Heidis før. De klarer ikke å rekke det. De klarer ikke, Andrew. Vi må løpe. Kom igjen. Jeg blir sus nå, så jeg finnes litt sånn, ja. Men vi løper. Nei, vi går. Vi klarer det. Kom igjen, da. Kom igjen! Hvor går vi igjen? Her? Hvor går vi igjen? Skal vi bare gå rett frem? Jeg er så stressa. Kommer vi ikke først nå, så gråter jeg. Fordi nå har vi vært så jævla cocky. Så nå må vi. Ja, men hvis de kommer fremst først, da er det greit at de er cocky. Har du noen grunn til det, liksom? Det er mye kul om vi er cocky. Ja, det vet. Det er to, de er... Fire, ja. That's true. Ja, jeg også. Det er femte gang jeg ser det på så tisken her. Ikke tiss på den, da. Hvorfor er det ingen her? Jeg vet ikke hva det skjer. Hører denne klokkegra. Ja. Det er der. Let the game begin. Der er Hunger Games, bare med Hunger for Heidis. Hunger for Heidis, så det er ikke noe drap. Skulleru? Hvor faen er det? Skulleru ditt, eller? Det er jo fett langt, jo. Jeg begynner å tvile på deg nå, Agnete. Agnete sier vi, nå er vi her. Men det er ikke her, da. Du ser? Hvis de kommer, fy faen, blir jeg så lei meg. Du tror ikke de er før oss, de gikk fra en sånn... Ja, men nå... Kanskje. Faen! Jeg hadde så fått høre det hele kvelden. Jeg kom bare til å skylde på deg. Ja. Nei, det var hun som sa det. Jeg hadde vært på fucking Heidis. Men det er fordi jeg vil bare... Ja, ja. Du ville bare hva? Jeg vil bare utfordre den. Utfordre skjebnen? Ja, ja. Er ikke det skjebnen? Men de holder jo av en bås hvis de kommer først, da. Ja, uansett at de kommer først, så er det samme. Jo, fordi Nationaltheatret er jo rett her borte. Å, faen. Kim, you win. Ja. We are here. And the boys are here. Det er ikke inngangspenger. Hæ? Er det ikke inngangspenger? Nei, nå må jeg være seriøs. Fem generasjoner har vi vært. Det er bare fett, da. Nei, vi lager jo alt. My God! Cause every little thing is gonna be alright. Jeg er så klein og sånn. Gratulerer med å se på Norges kuleste vloggekanal. Ok? Jævla good shit. Busstoppet, og nå skal jeg hjem. Det var så hyggelig. Folk ble jævlig slaget, og jeg var det. Men så, når jeg hadde spist mat og sånn, så ble jeg helt så jævlig full i magen. Men det var så gøy. Jeg hadde det dritfett. Og, altså, YouTube-gjeng på fylla er faen meg den beste gjengen du kan ha. Så yes, nå skal jeg hjem til Camilla, fordi Camilla har kommet hjem, og jeg har vært i Trondheim. Jeg har ikke sett henne på sånn 2 uker, tror jeg. Nei, én. Off, mate! Oh, oh!
var klokka 8:30, og vi skulle vært hos Ole for egentlig 1,5 timer siden. Men jeg ventet på Camilla, fordi hun har vært og hatt noen andre planer i dag. Og så ringer hun klokka 7. Jeg tar toget fra Sandvika 7:15, så jeg er hjemme 8, men jeg vet hva slags kjole jeg skal... Kvart på. Ja. Og så, når jeg kommer hjem, så vet jeg hvor kjolen er som jeg skal ha og sånn. Og så var det et eller annet med kjolen, den glidelåsen og fucka og sånn. Så da skulle hun løpe rundt i leiligheten for å finne masse andre outfits da. Så endelig! Skal jeg vise dere hvordan jeg ser ut. Ta-da! Is it nice? You, da-da! Apple-sex! Kan vi gå nå? Pass on nice. Er det din? This is Miss Universe. International. International. For det som bare sier. Pasta fyser for henne nå. Drug is out, 69, yes, for fun, I'm getting paid. Everyone is getting late. I am horny, I'm from Sweden. Likes to do it here, let's lay down. I've been here all night, Rihanna. I've been here all day. She's coming from war, she's traumatized. Nei, hva heter det på norsk, engelsk? Nei, men nå ser det ut. Traumatized. Hun er traumatisert. Traumatized. Jeg er så full, Nelly. Dette kan du ta med på bloggen. Jeg skal sende dette til crushet mitt. Jeg er så fucking full! Siden ikke vi er sammen i år, så skriver jeg godt nyttår, vennen. Jeg er så glad i deg. Neste år kysser vi året inn sammen. Du og jeg. Hva er så her på? Ja, men hva med deg borte nå? Nelly. Camilla! Malin, Camilla! Vi skal jo være sammen! Kom da! Camilla! Vi kommer ikke til å se en dritt der. Vi ser jo mer bort på der. Nå gikk du. Ja, hos alle kommer tilbake. Jeg ser deg ikke. Hvor er du? Ole! Ole! Er du? Hvor er du? Møt meg på midten hvor fyrverkeriet blir skrudd opp. Møt meg der hvor nytt... Hvor greia ble skyttet opp. I'm coming, Camilla. We are gonna hug 2017 in together, you and me. Oh my goodness! Skjønner du hva jeg mener med at jeg tror det er rakettene? Ja. I hvert fall mye av det. Hvor kan du gå helt frem da? Vi står her. Ja, men der ser man jo mye. Det er her. Det er en fett. Nei, men det er jo... Det er så bedre enn mot. Går det ikke an å få den til å snu, se oppover? Jævla. Oi. Nå tok jeg hele lokket. Ja, vi fikser det senere. Hei, peeps. Nå er det 1. januar. Jeg stoppet å filme i går, fordi jeg og Camilla, vi dro bare rett på Bislett Kebab. Kjøpte kebab. Dro hit. Satt oss opp på serier i en times tid. Så vi gikk på hvert vårt rommet sånn i 2 tida. Så lå jeg så serier til 7 på morgenen. Og så snakket jeg med crushen min cirka en times tid, og så la jeg meg. No more spennende. Men jeg håper i hvert fall at dere har på en måte likt
litt den her type vloggen, at jeg har på en måte vlogget litt hver dag da. Fordi at da, jeg føler på en måte at, jeg vet ikke om det er sånn her type vlogging jeg kommer til å fortsette med. Fordi jeg blir så stresset av å måtte ha noe å gjøre hele tiden når jeg filmer hver dag da. Eller hvis jeg filmer en hel dag. Sånn for eksempel som jeg hadde på den vloggmåneden og sånn. Men nå har det på en måte skjedd litt hver dag, og da føler jeg på en måte at da blir det mye lettere å dra fram kamera eller huske på det og sånn. Men jeg håper i hvert fall at dere likte den vloggen her. Det kommer masse videoer fremover nå. Jeg har filmet en del. Ja. Men jeg håper i hvert fall at dere likte den vloggen her. Hvis du gjorde det, husk å legge inn en tommel opp, og så snakkes vi igjen i neste video. Ha det!